Tan tan, Debian, dump, hop, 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 hop. Man! Kan ikke jeg begynne da? Ser du ikke at jeg hoppet magen? Ja, men syng da! Litt musikk! Ok, og nå kom bassen! Dør! Dør! Du synger ikke, det er ikke gøy å se på at du synger! Å, du filmer, jeg vet det. Det er ikke noe vits at jeg da skulle synge. Nei, jeg filmer ikke! Ja, nei, jeg filmer ikke. Jeg filmer ikke, sa du.